fin dag å komme på, da. Ja, fy flate. Jeg har jo ikke vært der. Forrige gangen jeg har vært der, har det jo ikke vært nesten sol i det hele tatt. Så kommer man den dagen solen skinner. Det må jo være litt... Jeg satt på at det er god karma på opplegget her, det, da. Det beste er bare å komme seg ut jo før jo heller, er ikke det, da? Ut og kikke. Kanskje kjøre noen svinger i dag. Det har jo vært sinnssykt. Jeg har vært mye på sjøen før, til og med som fisker i fjorden i Norge, men ikke så mye på sånn båttur her i fjorden i Alaska. Vi drar krabbeteiner, og så skal vi se på sjøløver etterpå. Det er sinnssykt kult å være i Alaska og få oppleve akkurat sånne ting.